rykte av en rykte av en rykte av en annen som hadde en annen rykte av. Hei alle sammen, og velkommen til en ny videovlogg. Jeg står på min Ninebot, og jeg skal opp til Nordic Greens igjen. Jeg har vært veldig mye opp dit der i siste, men sånn er det når man jobber litt med, som freelancer med kamera. Denne gangen skal vi opp til Henrik, og han skal filme en sketch. I dag så er det litt mer varmere. Det er fortsatt ikke like varmt som det var før, så klart, men det er mye varmere enn det var i går. For i går var det litt småkalt, så da tok jeg buss. Denne gangen så tar vi og står på Ninebotten. Da går det litt kjappere også. Så skal vi også ta og pakke kamera slik at jeg kan få levert i morgen, for i morgen så skal den leies ut, fordi den skal leves til en kunde som skal bruke den på torsdag. Så det får være med på turen, og så klipper jeg bare over slik til at jeg er på Nydalen, for dere har jo sett denne ruten her så mange ganger før, så det er ikke vits å ta og filme det om igjen da. Hvordan gikk det, Henrik, med opptaket? Jeg vet ikke. Du vet ikke? Oi, det heter ikke, det er Køster her da. Ja, dette er Kim Køste, community manager hos Nordic Screens. Jeg har mine vanlige floriøse tatoveringer og nice singlet, som viser litt for mye egentlig. Så, jeg har akkurat filmet den nyeste stalkeren. Det er veldig bra. Vi har satt opp tre kameravinkler denne gangen her. Vi har oppgradert fra den klassiske to kameravinkelsettingen. Så nå får vi med hele rommet da, og det er veldig bra. Det så ut som det var det. Det er så bra, Køste. Ja, takk for det, takk for det. Det ser litt ut som det egentlig er et, hva skal vi si, TV-studio-opplegg. Ja, det er det. Det er fordi at når Kim Køste er på saken, da blir det bra, vet du. Det er viktig det, altså. Ja, det blir det. Det er viktig det. Jopp, jopp. Får vi hilse på Martin, Vida. Men jeg er ferdig, da. Ja, du er det. Ja, ja. Da får vi hilse på Martin. Hvordan går det med deg da? Ja, det er helt fint det. Jeg hører at du skal spille litt VR i dag med full kamo. Ja, eller i hvert fall full kit. Hørte jeg rykte av en rykte av en rykte av en annen som hadde en annen rykte av en rykte til en som var spredd, til en som egentlig ikke hadde spredd, men spredd den likevel av en annen. Ja, ok, nei, for det står der i hjørnet. Ok, det kanskje er mye litt evasjon da, kanskje. Ja, det var litt sånn brå klipp da, men Henrik allerede filmet da med mitt kamera, så når jeg kom inn på kontoret så var det ferdig. Så da tenkte jeg at jeg og Martin skulle ta og loke litt på Storosenter. Ja. Ser vi om vi finner noen nye kule spill til PlayStation 4, hvis ikke alt for dyrt da. Ja. Spill er dyrt. Det er det altså. Det er det. Ellers så skal jo Martin Tennemann, han skal ta og filme noe VR-greier med Truls. Det vil du se på Truls sin kanal, og Henrik, så jeg tror vi ser på begge sin kanal. Tror du det? Ja. Litt usikker. Vi tar det som det kommer. Tar det som kommer. Hatuna Matata. Og det blir egentlig bare hjem og spise litt, prøve å filme til Kasper på kjøkkenet. Jeg ligger en link nede i beskrivelsen der jeg kan stemme på hva dere vil se på kanalen min. Da har jeg tatt opp det jeg spiller. Nå står det ikke Pokémon Go der, men det er fordi jeg kommer til å spille mindre og mindre Pokémon Go frem til Generation 2 kommer ut, fordi jeg føler at det er litt sånn bortkastet tid, for jeg føler at det ikke er så veldig mange som ser på Pokémon-videoen, selv om det er veldig mange som vil jeg skal ha Pokémon, men de ser ikke på det så mye. Og da kan jeg heller bruke tid på noe annet. Jeg har lyst til å prøve å legge ut litt mer vlogging, og til å prøve å ha en vlogg hver dag, og kanskje hver annen dag så er det da litt spill og litt Pokémon Go, men hovedsakelig så har jeg lyst til å fokusere på vlogging. Hva tenker du om det, Martin? Ja, det kan være fint å variere litt grann. Ja, hvertfall når det er egentlig en kanal som er vlogging, så synes jeg man må prøve å fokusere på vlogging da. Ingen. Nei, det der, men altså, vi må ikke slutte hjelme med Pokémon Go, for det er jo faktisk gøy å gå ut og spille iblant. Ja, men det er det å gå ut og spille i minus 20 grader da. Ja, det er det da. Alene. Da kanskje ikke jeg fint å si at nei, du burde ikke gå ut i minus 20 og spille, for det er jo nøyaktig hva jeg gjør på min kanal nå om vinteren. Jo, men du blir jo varm. Du driver jo med airsoften. Vesentlig mer fysisk aktivitet. Du er mye mer fysisk aktivert, så jeg er fysisk i gang, ikke sant? Ja, så det er egentlig ikke sammenlignbart, men nei. Du vet.
Men vi ser det blir jo noe Pokémon, men jeg tror at det blir mye mer Pokémon Go når det kommer til, når generasjon 2 kommer ut i hvert fall. Jeg skal ut og løpe, altså. Jeg skal fange meg en Chikorita. Da skal jeg også skaffe en ny mobil, for nå har GPS-en funket som den skal. Jeg kommer aldri til å høre slutten på den Mongo GPS-en min, altså. I play Pokémon Go every day. Det er en måte. Ja, ja, vi får gå inn i Storo, og så får vi se hva jeg klipper til neste klipp, i hvert fall. Kommet ut fra Storosenteret. Martin har sett på t-skjorte, mens jeg har kjøpt meg en nytt headset til PlayStation 4. En, hva den heter den da? Det var Turtle Beats PX24. Ja. Så, så saken er at det er greit å ha kanskje dårlig lyd på den, for den er litt billigere enn den headsetet jeg hadde. Men det headsetet jeg har sånn er en Triton... 2120 eller hva det heter. Den er... Det sitter så vondt på hodet, skal vi si på den måten. Ja. Men lyden er suveren, da. Ja, den er, hvis det er ubehagelig, så hjelper ikke det noe særlig, da. Nei, den sitter så løst på hodet at ja. Det er ubehagelig. Ja, det er ikke motsatt problem, for jeg sitter og gamer med briller, ikke sant? Ja. Og det problemet jeg har er at den delen her sitter og klemmer på templene. Ja, da får du det er vondt. Og det svir altså. Det svir. Når du sitter sånn 3-4 timer av gangen, ja. Det er helt jævlig. Ja, ennå. Og tommel opp til alle mine brillede brødre og søstre. Jeg kjenner deres lidelser. Jeg har ennå ikke funnet opp headset sånn du kan ha briller. Nei, men jeg har en idé der, for jeg tenkte at jeg skulle gå på Brilleland, kjøpe skikkelig billig rammer med glass. Ja. Skal jeg kutte av de her? Og så limer jeg det direkte på headsetet. Så jeg tar på meg headsetet, så har jeg briller også. Du ville si at jeg skulle ha en ny headset. Ja, hvilken styrke skal du ha på headsetet? Nei, jeg skulle ha 4+. Det blir det. Da blir det minus 0,50 på begge øya, og korrigering på venstre kjeling. Jeg skjønner godt at hvis du skulle lage noen sånne ideer, så tror jeg det hadde vært sånn at du må lage en show, eller? Uansett, jeg skal til Nordic Screen nå. Screens, som det heter. For å hente kameraet og sånne ting, så blir det å ta bussen hjem. Så... Vi klipper til vi er fremme. Da var dagen over. Jeg håper dere likte videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Hashtag top observasi. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det du lurer på. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Nå blir det hjem og bare slapp av. Så snakkes vi. Ha det bra. Boop.